Og det der språket vi bruker om psykisk helse i dag, altså jeg pleier å si at vi snakker alt for mye om psykisk helse. Og så snakker vi jo alt for lite om følelser, om hvordan vi egentlig har det. Om hvor utilstrekkelige vi føler oss, eller hvor vanskelig livet kan være da. Og sånn som jeg brukte det jo selv, jeg hørte jeg sa det selv i stad, at jeg brukte ordet stress som noe som egentlig ikke er stress. Ikke sant? Og det samme gjør vi jo med ord som genert. Det har jo gått helt ut av vokabularet vårt. Det er ingen barn som er genert i dag, men det er mange barn som har sosial angst. Ja. Og hvis man er litt sånn nervøs for å holde på med sånn her for eksempel, som vi gjør, og få litt hjertebank og sånn, da er vi veldig raske til å kalle det en angstlidelse. Og det som vi kanskje kalte ungdomstid når vi vokste opp, da, det kaller man jo fort da, i dag, depresjon.